Olli, ja. Har vi noe brød og sirkus på lur? Ja, må det være brød, eller holder det med sirkus? Nei, vi kan sirkus. Da kan det være som... Da er det rett fett. Ja. Ja, ok. Nei, men da dropper vi... Ja, men nei, da er vi bare brød, da. Bare brød? Bare brød. Ja, da blir det noe loft, da. Ja. Loft. Baguette! Skal jeg ta oppgaven? Ja. Sånn. Slå noe lengst mulig med denne pariseloffen. Hvis loffen brekker, er oppgaven over. Siste slag gjelder. Du har 6 minutter. Tiden starter nå. Ja, vi begynner med. Du, jeg lurer på om vi skulle begynne med, skal vi se her sånn, Jørnis og Nora. Så dumt det. Ja, jeg kan røpe allerede at en av de brekker loffen. Ja. Nei, nei, nei. Nei. Da begynner vi med å teipe den. Så at hvis den skulle brekke, så holder på en måte teipen loffen sammen. Lagen til en god gammeldags kølle. Den er ikke så dum. Kan du holde? Bare holde det sånn her, bare sånn at du står sånn. Så det er som en golfgreie. Så der er det. Ikke sant? Det har ikke knust enda. Ikke sant? Sånn her. Og så lager vi en liten katapult, Jørnis. Eksempelvis nå, følg med nå, ikke sant? Eksempel, nå bare tenker jeg høyt her, bare følg med. Legger den opp her, ikke sant? Og da er det jo... Siste slag gjelder, ass. Så prøver vi med en tennisball. Der! Ferdig! Den du går for? Den går jeg for. Ok, jeg har målt, ja. Jeg går inn igjen, ja. Ta det. Ja, men det ble deg, det, Jørnis. Det ble du som brakk loffen. Ja, jeg brakk... Hvis det er lov å si, det er det faktisk. Ja, ja. Nå er vi i episode 5, og det er første gang jeg blir så intellektuelt imponert av Nora. Ja. Som teipa den og tok vare på formen først. Jeg synes det var utrolig imponerende. Ja, pass på loffen. Er du ikke imponert for at du tok så lang tid før du ble imponert også, egentlig? Jo. Er du imponerende i det også? Jo, og, det var, men jeg burde egentlig bare, for det første, så treffer jeg en ganske bra. Du slo ganske langt. Jeg slo ganske langt, men, da, men det som skjer er at jeg får alltid overtenning, og så blir jeg ambisjøs, så tenker jeg vi klarer bedre enn det her, Jørnis. Jeg synes det er gøy at du forteller oss dette, for dette vet vi allerede. Jeg bare håper så inderlig nå at jeg kan leve litt på at denne gjorde jeg bra. At ikke Petter kommer fra innersida nå og har laget en sånn svær snøskuter med litt av bagettetoppen som føyker av gårde. Nei, vi får se da, vet du. Og så er det jo da, vi må jo måle dette her, Jørnis. Men ja. Vi måler jo da ifra loffen brekker. Ja. Det er vel om mer eller mindre midt i slaget. Ja, det var ikke så lett å bedømme, men vi kan jo se på brekningsøyeblikket på skjermen her. Ja. Der! Jeg har klart å måle det så godt jeg kan ved hjelp av teknologi og egne øyne til ca. 30 centimeter. Ja. Og det er raust. Ja. Det er raust. Nora, du sier at du skal teipe loffen sånn at den holdes sammen. Ja. Hvis den brekker, betyr det også at hvis jeg for eksempel gipser beinet mitt, og så brekker jeg beinet, så har jeg ikke brukt beinet? Ikke i det hele tatt, for da holder du det sammen. Men jeg kjente at den loffen var intakt når jeg befølte den. Ja da. Ja, ja. Jeg befølte den, jeg også. Litt klipp av Ingrid med såp i munnen. Ja. Det er ikke antydningens kunst det lenger nå, det er det ikke. Nei, men jeg kan bekrefte at jeg befølte den også etterpå, tok av teipen. Den var hel, så slaget ditt ble på 19,2 meter. Wow! Og føler jeg at vi legger loffen til Nora død, for godt. Ja, så tenker vi fremover. Ja, så kan vi jo se om du hadde rett med Petter, for her er Petter og Ingrid. Oi, oi, oi. Ja, da må jeg jo stappe noe hardt inn i loffen, da. Er ikke dette genialt, da? Jeg føler meg så genial, men ballonger er jo ikke genialt, men det er i hvert fall noe å slå som er lett. Ok. Vaks, vaks. Jeg prøver en annen. Nei, nå går jeg all in på denne.
Hold inn på den, ja. Da prøver vi. Ja, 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 ja. Hvor er det? Jeg satser på at den lander etter som en hønefoss, kanskje. Nå synes du det lå så godt da, Nora, og var litt overpå, og så kommer den igjen. Selvfølgelig, det er... Men det blir i hvert fall ikke noe brukne loffer her. Nei, det er litt lengder da. Ingrid, du slo jo masse baller, men den siste var på 14,7. Wow! Ja, det er ikke dårlig. Og Petter, ukjent lengde. Vi kan ikke, jeg vet ikke, men det er etter all sannsynlighet lengst. Kanskje Hønefoss. Kanskje Hønefoss. Jeg gjetter oss på Hønefoss. Ja, men vi står igjen med en. Ja! Vi står igjen med Ingar. Gleder du deg til å se Ingar? Ja... Vi ser på den frie sjelen fra Torshov. Ja. Da må jeg finne noe mykt å slå den loffen med, slik at den ikke brekker. Ja. Slå noe lengst mulig med denne pariseloffen. Jeg skjønner hva du tenker. Siste slag gjelder, altså det er siste slag før han brekker som gjelder, ikke sant? Ja. Tidsmessig. Kan du slå på det oppgavearket, for eksempel? Nei. Det var ikke mennene. Ja. Altså lengst i tid. Hva tenker du selv, Ingar? Hva er det jeg tenkte på deg, da? Du tenkte utenfor boksen, i hvert fall. Ja. Men det skal sies, da. Ja. At når du da først finner ut at du kan slå den lengst ved å slå på noe lett, så varer det så bare noen sekunder. Da. Jeg er helt elendig. Ja, du klarte å brekke loffen etter fem slag på det. På et papir? Ja. Ja, det er jumbo, altså. Ja. Men, nei, si ikke det. Si det er ikke jumbo, vet du. Du har bare tolket oppgaven. Det er jo lov å gjøre det på den måten. Du har slått noe lengst mulig. Du har jo det. Du har bare stilt i en annen klasse. Ja. Du var den eneste som brukte den metoden. Da får du jo 5 poeng for den, selvfølgelig. For det er egen klasse. Ingar, så var det alle de andre idiotene her, da. Valgte å løse den på en helt annen måte. Det har jo noen poeng å komme med der også. Ja da, ja da. Det vi kan oppsummere da, kortest, Jørnis. Og så har vi jo Ingrid, 14,7. Nora, 19,2. Så er det delt førsteplass i to forskjellige kategorier. Petter. Etterpå inn til Hønefoss. Ja. Og du endte med 5 poeng, du også. Ja.